saken. Siste sak i dag, det er ingen sak, det er et notat med et veldig viktig innhold, men et komplisert innhold. Når et slikt notat kommer til kommunestyret, så vil jeg si at vi tar dette til foreløpig orientering, men merker oss at dette er så viktig at vi tar det videre til formannskapet og går mer i dybden på hva som der står. Jeg vil bare gjøre oppmerksom på at dette mandatet som vårt finansreglement ga oss mulighet til når det gjelder for eksempel bruk av derivater, det er ikke verksatt. Det er satt på vent, bare den saksopplysningen er gitt, slik at vi kan se nærmere omkring, altså gå mer i dybden omkring disse problemstillingene. Håper kommunestyret kan gi sin tilslutning til den videre fremgangsmåte når det gjelder innholdet i dette notatet. Det nikkes. Takk for det. Jeg ser på klokken. Den er snart 7:50. Det er fremdeles lang kveld. Og jeg kan bare avslutte med å si, møte hevet og vel hjemme.